Tredje vandring. På Marsmarken, i sentrum og periferi. Hensikten med den tredje vandringen i Roma er å besøke utvalgte steder på Marsmarken, som ligger innenfor Tibersvingen. Tibersvingen er det området der elven gjør størst krøll på seg, og som er oppkalt etter krigsguden Mars. Området ble brukt som eksersisgrunn for soldater, og lå opprinnelig utenfor de første bymurene fra 370-tallet før Kristus. Under keiser Augustus ble dette sumpområdet bebygget og integrert i byen. Arkitekturen der bidro til å forskjønne Roma i den grad at keiseren tilfreds kunne utbryte at han hadde overtatt en by av tegl, men etterlatt seg en av marmor. Etter at Roma begynte å falle i grus i den tidlige middelalderen, ble Marsmarken gradvis gjenoppbygget som byens sentrum. Her var det tilgang til vann fra Tiberen, og området lå også nærmere Peterskirken, som var blitt det nye tyngdepunktet i Roma. Vi starter vår vandring med Pantheon, som er det sentrale byggverket på Marsmarken, og som var innviet til alle gudene i universet. Pantheon er den eneste bygningen i Roma som er intakt fra antikken, og den er med sin kuppel selve symbolet på imperiets verdensro. Deretter besøker vi en krets av små plasser og store kirker som alle viser hvordan kristendommen overtok imperiets ideer. Først ute er Piazza della Minerva med den pussige obeliske elefanten, der kirken som ligger ut mot plassen har en dame uten hode under alteret. Etter å ha gått gjennom denne kirken, som heter Santa Maria Sopra Minerva, og kommet ut på baksiden, er det Piazza di San Ignazio som møter oss. Plassen viser hvordan jesuittenes propaganda for pavekirken artet seg, en propaganda som var så intens at jesuittene ikke fikk komme til Norge før ganske nylig. Dernest besøker vi Piazza di Pietra, som er formet etter en tempelplass under bakken, slik man så ofte ellers ser det i Roma, der antikken har lagt føringer for den eksisterende byen. Tempelet, som fortsatt er synlig, var viet keiser Hadrian, som ikke var glad i sin kone, men i mange andre. Like i nærheten ligger Piazza di Montecitorio, som strekker seg foran parlamentsbygningen Palazzo di Montecitorio, som med sitt maktuttrykk daglig avviser demonstrerende italienere. Deretter går vi inn i den franske kirken, San Luigi dei Francesi, som ligger mellom Pantheon og Piazza Navona. Her inne møter vi kunsten til maleren Caravaggio, som brukte svirebrødrene sine som modeller for engler og helgener. Vi avslutter med Piazza Navona, Romas avlange folkeplass, som er formet etter et romersk stadion under bakken.